var festivalen I gang, folkens! Det var jo fantastisk med folk her I kveld! Ja, ja, ja! Ja, sist gang Kaizers var her, så var det vel, ja, det var 20 år siden. Og det går vel I sånne sykluser, 20 års sykluser. Første gang du kom, så var du ukjent up and coming. Og når du kommer tilbake om 20 år, så du fucking amazing! Så Kaizer tilbake her etter 20 år, skal spille litt sigøynermusikk for dere nå. Dere klar for det? Det var derfor øya bukte oss I første omgang. For det mest spilte sigøynermusikk, og ingen andre gjorde det. La oss spille en sånn sang for dere etter sigøynerblod. Putt hendene opp I dere, folkens. Alle sammen, hendene opp I dere. Alle sammen, alle. Å, kom. Du, ja, du, ja. Du, yes. Thank you. Ok, opp, opp. Bak der, alle sammen opp. Thank you, thank you. Ok. Du klar? Say yeah! See ya.